langt unna å komme I mål med dette her. Og mellomtiden så har man feilinformert Stortinget og folket med flere anledninger. Så det som kommet frem her rett og slett en skandale. Men så velger da Kristelig Folkeparti ikke ta konsekvensen av det de også har sett. Som det eneste naturlige tingene å gjøre å uttrykke mistillit til regjeringens arbeid. Det velger de å gå bort fra. Og da det veldig nærliggende som tror at det regjeringsambisjoner som ligger bak det. Dette med landets beredskap en veldig stor og alvorlig sak. Og Grøvan har ledet dette arbeidet for Kristelig Folkeparti gjennom to stortingsperioder. Han har vært høyt på banen. Han har sagt at regjeringen har sminket virkeligheten. Og han har holdt døra åpen hele tiden for et mistillitsforslag. Så hadde ikke situasjonen vært den at Kristelig Folkeparti nå skal starte forhandlinger og komme inn I den regjeringen, så tror jeg Kristelig Folkeparti har gått for et mistillitsforslag, og regjeringen hadde falt på den saken, fordi det da ville vært flertall I Stortinget. Men det går ikke an å starte forhandlinger, men også kaste regjeringen. Det har ikke Kristelig Folkeparti noen å forhandle med. De hadde jo kjempeproblemer med å forklare hvorfor de nullet ut denne tekstfri-historien. Og de ville fått en kjempeutfordring med å fortelle at de kaster en regjering som de vil inn I. Det lar seg rett og slett ikke å gjøre. Ja. Så det jo noen I KrF som fortsatt ikke vil inn I denne regjeringen da. Og dette partiet det ser ut til at det spriker litt I alle retninger om dagen. Det fordi de mangler en god ledelse? Ja, det tror jeg absolutt. Nå jo Knut Arild Hareide partileder fortsatt I KrF, men som kjent så satt jo han inn stillingen sin på om partiet skulle gå til høyre eller venstre, og han tapt. Så han har jo på en måte varslet at han skal gå av, og partiet mangler jo nå en leder med kanskje minst fire fraksjoner som drypper på med utspill. Det Bollestad som drypper med tax-fri, det Hareide som godkjenner hendeshandlinger, så har vi Ropstad som driver og forhandler med de blå-blå, så har vi Grøvan nå til slutt som driver og flørter med mistillit. Så her spriker KrF I alle retninger, og vi vet jo godt det, at de kjempeuenige. Det nesten halvt om halvt som vil I hver sin retning. Vi skal utenriks nå, for akkurat nå så går debatten I det britiske parlamentet om Brexit-avtalen. Dette en god avtale, det sier Theresa May til kritikerne I parlamentet. EU og Storbritannia blitt enige om en politisk erklæring hvor begge sider lover et ambisiøst og fleksibelt partnerskap. Denne avtalen leverer på vanskelig.